takker først for invitasjonen til å komme og fine ord. Det som vi har jobba med i Oslo Pensjonsforsikring, eller OPF, det er hvordan skal vi tenke klimarisiko, og hvordan skal vi forstå det. Mye av det har vi gjort holdt jeg på å si, helt på egen hånd. Til de som er politikere, så kan jeg fortelle at vi fikk et spark bak fra Oslo kommune, som er vår eier, og det hjalp. Som spark bak generelt gjør, så har det en virkning. Når det gjelder metoden som vi bruker, så mener jeg den er akkurat like relevant for dere som jeg da sier det, at dere driver med samfunnsplanlegging. Hvordan kan man se for seg at endringer vil bli i alt som har med lokal økonomi eller global økonomi, enten som følge av klimaendringene eller som følge av tiltakene mot klimaendringer? Og jeg pleier å sause sammen det som har med klimarisiko i samme bolken. Det er både tiltak og det er de fysiske endringene. Og da har jeg en liste over ting som har vært aktuelle i Trøndelag i det siste. Det ene vi ser er jo vindmøllene. Anders har vært innom det. Det spennende med vindmøllediskusjonen, at den kommer, det er jo fordi det er blitt lønnsomt å bygge vindmøller. Det er blitt lønnsomt å forsyne verden med solkraft, osv. Det har skjedd enorme endringer på teknologisiden i løpet av de siste 5-10 årene. Og hvis dere går og leser bærekraftsanalysen til Statkraft får altfor liten plass i media rundt den fantastiske analysen de har gjort, så sier de at i løpet av 5 år så kommer solkraft til å utkonkurrere kullkraft fra eksisterende kullkraftverk. Altså ikke nybygde kullkraftverk, fra kullkraftverk som er i drift i India. I løpet av 10 år så kommer vindkraft til å utkonkurrere elektrisitet fra kullkraftverk i Europa, i Vest-Europa, hvor det blåser mye. Kostnadene stuper. Jeg skal komme innom en som har tapt veldig mye på det etterpå. Og det gjør at disse nye energikildene de kommer frem, rett og slett av lønnsomhet. Og jeg er sosialøkonom, så jeg pleier å være opptatt av hvordan funker markedene, klarer vi å vri etterspørsel osv. i den retningen at samfunnet går i en riktig retning. Og det kommer dere til å høre litt mer av. Så noen sånne spørsmål. Jeg har f.eks. også med kommer Trønder Energi til å tjene penger på vannkraftproduksjon? Det er ikke sikkert at vannkraft blir så veldig lønnsomt. Det kan bli veldig lønnsomt når det blåser lite og sola ikke skinner. Men da må du klare å spare på kraft, da må du klare å spare på vannet til den situasjonen. Og så må vi ikke ha altfor mange sånne kabeldiskusjoner. Ok. Dette er det eneste jeg skal si om pensjon. Kommunal tjenestepensjon, som er det jeg driver med, den er i motsetning til den som staten driver med. Den er fondert. Så når tok et eksempel her. En som tjener under 27 år. Så da ut fra alderen på min datters venninner, så heter hun Emilie. Og hun har vært medlem i 3 år. Og hun skal få pensjon når hun velger å ta den ut. Og den skal hun få hele livet sitt. Og da tar vi inn 10-12 000 kroner i året. Og så, med mindre det skjer uførhet eller død, så skal de plasseres i finansmarkedene. Vi skal forvalte dem helt til hun begynner å ta ut den pensjonen, og så lenge hun lever. Og det er over 40 år til hun skal ta ut den pensjonen. Og da skal hun ha den i 30 år. Så det er et 50-75 års perspektiv på forvaltningen av de pengene. Og det kan skje innmari mye, og det vil skje innmari mye. Og det er den logikken som vi prøver å få med. Det var dagens pensjonskurs. Så hvordan er dette i en litt sånn politisk setting? Da vi kom opp med hvordan skal vi drive klimapolitikk i OPF, så hadde vi noen møter og diskusjoner med vår eier Oslo kommune. Og så sa vi det. Oslo kommune de har et veldig ambisiøst mål. De skal bli klimanøytrale i 2030.
Og det er da ikke kommunen som administrativ enhet, men kommunen som geografisk område. De har et vel av virkemidler som er veldig treffsikre. Bompenger er jo en diskusjon. Parkering er en diskusjon. Det er anleggelse av sykkelveier, det er avfallshåndtering, alle mulige ting. Alt mulig styrer en kommune innenfor demokratiets rammer. Det siste er at mange av disse tiltakene de koster godt med penger. Så det vi har sagt, målet vårt, det er at vi skal sikre at kommunen har så lave pensjonskostnader som mulig. Og oversatt i denne sammenheng er at vi kan ikke gjennomføre klimatiltak som innebærer at Oslo kommune får høyere pensjonskostnader, for da har de mindre til å drive klimatiltak. Så vi må prøve å tenke på den måten. Og våre virkemidler, vi har verden som arena, kan man si, i den forstand at vi investerer over hele verden. Vi har ikke noe særlig virkemidler. Det der å drive og selge seg ut er ikke nødvendigvis et virkemiddel som funker. Det kan funke for oss, men det funker ikke nødvendigvis globalt. Alltid. Og vi kan, sånn sett så er det det å overbevise de selskapene som vi investerer i, og lære seg hvordan tar de hensyn til klimarisikoen, og så kan vi prøve å påvirke dem i riktig retning. Vi kan la være å investere i noen, vi kan velge å investere mer i andre, og det er hvordan vi kan gjøre dette på en kostnadseffektiv måte. Så er det mange av dere vil kjenne til, og det var en sak fra KLP forrige uke rundt dette som heter samfunnsansvarlige investeringer. Og staten driver med det gjennom oljefondet, store brannene, store på det også. Dette handler ofte om å ikke ville tjene penger på en bestemt måte. Det er noen ting som vi ikke vil være assosiert med. Våpen, tobakk, brudd på arbeidsrettigheter og så videre er typisk sånne tiltak. Klimakrisen og klimahensyn i våre investeringer har ingenting med det å gjøre. Klimakrisen er en fundamental krise som vil ramme alle økonomier. Alle vi som investerer og sparer penger, for det er det man gjør når man driver med pensjon. Det er jo der alle oss har den vesentligste delen av vår finansielle sparing. Den har vi i pensjonsordningen vår. Og det som vil skje, det er en del bedrifter som vil gå konk. Enten fordi de har produksjonsprosesser som ikke tåler klimaendringer, de tåler ikke CO2-avgifter, markedene deres vil bli borte, det vil komme helt andre og nye produkter som vil prøve seg frem for å vinne i nullutslippssamfunnet. Masse industrianlegg, de vil bli helt verdiløse, enten på grunn av at de er avhengige av kullkraft, for eksempel, eller de har noen produksjonsprosesser. Jeg kommer med et par eksempler på dette etterpå. Energiproduksjonen må legges om, det kommer jeg også tilbake til, fordi vi må bort fra fossile brensler, og det er fossilt brensel i dette sammenhengen er ikke bare kull, det er ikke bare olje, det er også gass. Alt dette må skje. Og jo mindre vi får til av lagring, jo mindre vi får til av reduksjon fra landbruk og fra industriprosesser og så videre, jo mer av klimagassutslippene må komme fra energireduksjon og endring i bruken av energi. Og så vil det komme noen som vil lykkes. Det skal jeg også si litt om. Det er veldig vanskelig. Og her er på en måte vår enkle metode som jeg mener at er like relevant for dere. Prøv å tenke dere at en bedrift den har en produksjonsprosess. Og som innsatsfaktorer så har vi energi, kapital, som jeg representerer i denne sammenhengen, det er råvarer, det er fabrikker og masse annet. Jeg er ikke så god på PowerPoint, så jeg fikk ikke fylt inn noe flere inn i her, men dere kan sikkert like mye om det som meg.
I alle disse elementene her så det typisk fabrikken, typisk råvarene, så det denne fysiske klimarisikoen. Når det gjelder energien, så det overgangsrisikoen. Altså, vil den energitilførselen bedriften har i dag, vil den være tilgjengelig i fremtiden? Vil kapitaleierne akseptere at du tar klimarisiko? Shell har nå i årsrapporten sin, jeg har bare hørt det, jeg har ikke lest det, men de har skrevet at en av deres risikoer, det at investorene ikke vil kjøpe aksjer eller obligasjoner i Shell, fordi de mener at Shell har delvis skyld i klimautfordringene, og de tilpasser seg ikke. Shell kan noe om dette, de kan det fra apartheid-kampen. Dette gjelder alle oljevirksomheter. De har den typen risiko. Så går alle disse innsatsfaktorene går inn i en produksjonsprosess. En eller annen fabrikk hvor det skjer noe med denne inputen, og så skjer det noe inni her, og så skal dette transporteres. Vil disse produksjonsprosessene, hvis vi kjenner industrien, produksjon av aluminium for eksempel, ender med utslipp av 3 tonn CO2 per tonn aluminium, tror jeg. Bare med omdanningen av bauksitt til alumina. Og produksjon av kunstgjødsel brukes det mye CO2. Produksjon av sement brukes det mye, slippes ut veldig mye CO2. Også i disse prosessene her, så det stor klimarisiko. Transport, den har vi vært innom. Og så kommer du til salg. Og da det jo både, hva vil vi som forbrukere gjøre? Vil vi kjøpe, vil vi være opptatt av å kjøpe ting som som CO2-frie? Hva betyr avgiftene for dere? Hva gjør konkurrentene? Og hvilke alternative produkter dukker opp? Jeg var innom aluminium. Et av de selskapene som vi har investert i vår aksjeportefølje, det har vært Hydro. Da har vi tenkt klimarisiko. Nesten fullt ut, men det var en ting som vi ikke tenkte nok på. Hydro en av de mest effektive aluminiumsprodusentene som finnes i verden. De har en energisammensetning som bedre enn veldig mange andre aluminiumsprodusenter. Mye av det produseres i Norge, og så kan man sikkert tenke litt rundt grønne sertifikater, hvor grønn er noe norsk strøm, men det noe så. I Qatar så bruker de mye gass. Så det ikke sånn at det CO2-fritt, men de har en vesentlig bedre energisammensetning enn veldig mange andre. Og så våre forvaltere trodd og tenkt at aluminium mye lettere enn stål, og derfor så vil en overgang og det viktig å få ned for eksempel på biler, og få ned vekten. Og det ser du på, når du leser om biler i dag, så snakker de mye om hvor mye aluminium de har puttet inn i bilen. For å få ned vekten. Og så var det dette her greia her i Brasil da. Hvor de har etter oppkjøpet av Vale i Brasil, så har de fått tilgang på veldig mye råvarer. Det bauksitt, som de da skiller ut det som heter rød søle, og det lagrer de på i svære bassenger rundt disse anleggene sine i Brasil. Og så kommer flommen og styrtregnet, som kommer mye oftere under klimaendringene. Og det har da vært en katastrofe for Hydro de siste halvannet årene. Nå de i ferd med å få dette opp igjen. Typisk eksempel på klimarisiko. Og typisk hvordan man må prøve å tenke hele denne prosessen når man ser på hvordan vil ulike næringer og bransjer klare seg. Denne kjenner dere til bedre enn meg. Jeg har vært innom da. Men jeg tror det er
det et par punkter som er ganske viktige. Og jeg skrev et innlegg i Dagens Næringsliv her i, for en måned eller to siden, etter å ha hørt på diverse etter landsmøter som snakket om fremtiden til norsk olje og gass. Og jeg skal ikke si at norsk olje og gass ikke har en fremtid, det er ikke det jeg mener. Men jeg mener at om den er lyserød, som noen vil si, det mener jeg, det må man spørre seg om. Og det er ikke sånn at enten så satser vi på velferdsstaten og bygger ut masse mer gass, eller så tenker vi miljøvennlig og lar det ligge og godtar den inntektsnedgangen. Det er ikke sikkert det er det som er svaret. For å lære litt om de der store makroendringene, så vil jeg anbefale dere å gå på IPCCs sider og så se på den rapporten de hadde om 1,5-gradersmålet. Det er utrolig lærerikt. Her har det altså deltatt. Det er fantastisk mange forskere som har deltatt, og de skriver om dette på en veldig instruktiv og god måte, har gode, sånne, en god terminologi når det gjelder å vise hvordan, hva er de veldig sikre på, hva er de svært sikre på, hva er de nok så sikre på, og så videre. Bruke antagelig sånne konfidensintervaller og alle mulige sånne ting. Så har de da tegnet opp noen scenarier. Hva er det som skal til for å klare å nå 1,5-gradersmålet, eller ambisjonen, som det vel kalles, til forskjell fra 2-gradersmålet. Hvis du ikke får til vesentlig lagring, hvis du ikke får til denne omleggingen av viktige produksjonsprosesser i industri og landbruk, så sier de at for å komme i mål, da er det liksom bare én kilde som gjenstår, og det er energibruk. Og her skal vi, altså CO2-utslippene skal halveres innen 2030. Det er 11 år til. Og så skal de være i null netto i 2050. Da må energietterspørselen ned med 32%, altså en tredel fra i dag. Og sammensetningen må endres vesentlig. Og her har dere Frøya og Fosen-diskusjonen. Femgangeren på produksjon av fornybare energikilder. Og i denne sammenhengen er det som regel sol og vind. Kjernekraft må opp. Det har noe med grunnlast og så videre i kraftsystemet, slik at det kan produseres også når vinden ikke blåser. Og så sier de altså kull borte, olje nesten borte, gass ned med 75%. Og det er litt annet enn det en del norske politikere og norsk olje og gass sier. Det har vært en sånn vedtatt sannhet at det er en stor fremtid for norsk gass fordi utslippene er så lave. Nå vet vi at verden tåler mye mindre utslippsreduksjon enn det vi trodde før. Og da kommer dette til og da må også altså, til og med gassen ned. Og da er det jo interessant da, for dette, når det gjelder gassen, og jeg er fortsatt på dette eksempelet, dette bestemmes jo ikke nødvendigvis i Norge. Vi kan bestemme hva vi vil, men det er jo noen som må kjøpe den. Og disse landene her, Tyskland, Storbritannia, Frankrike og Belgia, det er kjøperne av norsk gass. Og de har alle vedtatt at de skal bli klimanøytrale i 2050. Ingen av de skal, alle disse skal forholde seg til disse scenariene eller noen andre scenarier på en eller annen måte. Hvis dere da tror at vi har investert veldig mye i kull, olje og gass, så tar dere feil. Vi mener at dette er veldig høy risiko. Det kan være at det blir lønnsomt. Det kan godt være at man får til veldig mye lagring. Man har ikke fått til så veldig mye enda. Vet ikke helt hvordan man skal lagre eller fange karbon.
Men det er betydelig sannsynlighet for at det også må skje noe vesentlig med gassetterspørsel. Og dette er bare et sånt eksempel på en måte å tenke klimarisiko sånn som jeg satte det opp. Hvordan er denne, hvordan, liksom, hvordan utvikler markedene seg? Hvem er kjøperne, og hvem skal produsere det? Hva kommer til å skje med priser? Hva kommer til å skje med disse innsatsfaktorene? Det som vi gjør når vi passer på de 100, det var, Anne sa at det var drøyt 100 milliarder, og nå har børsen falt, så da er det snaut 100 milliarder. Men det er at vi forvalter aksjer. Vi har en stor egen forvaltet portefølje. Der vurderer vi selskapene som vi investerer i utifra hva de tåler av prisendringer på energi, og hva hvor høye CO2-avgifter de kan tåle. Veldig mange selskaper fremstår jo som ikke... Altså, hvis du tenker på Google eller sånne ting, så tenker man at nei, det er ikke, de er ikke utsatt for dette. De har noen kjempesvære datahaller som de skal kjøle ned. Så det å gå gjennom systematisk og tenke på alle disse produksjonsprosessene som jeg viste dere stilisert i sted, og skjønne hvor er det disse selskapene bruker av input. Selv om de selger en enkel vare på nettet, så kan de være eller en enkel tjeneste på nettet hvor det heller ikke er så mye transport, så kan de være utsatt for det. Så har vi i tillegg til denne metoden som jeg beskriver, så har vi et mål for utslippsreduksjon, og da har vi sagt at klimagassutslippene fra de selskapene vi er investert i, den skal ned med 45% innen 2030, og vi er vel ned 58% nå. Så det har egentlig gått ganske radig. Når det gjelder obligasjoner, som er det alternativet dere har til å låne i kommunalbanken, men vi kjøper obligasjoner av og til i kommunalbanken også, så har vi dialog med utstederne. En av de som vi har hatt dialog med, som er veldig artig, det er Norgesgruppen. De som driver Meny og Kiwi og alle disse, og har en veldig stor grossistvirksomhet. Nå har vi lånt penger til at de skal etablere vindmøller på noen av disse kjølelagrene sine. Og det er et svært lager når man kjører inn mot Oslo, så har de et svært lager langs Østre Aker vei, hvor de har strøket ut at de har 9000 kvadratmeter med solcellepanel på taket, og erstattet det med at det er 15000 kvadratmeter med solcellepaneler. Og skal få gjort noe med, og skal få overgang til gass og elgående lastebiler som kjører ut til butikkene. Så det skjer veldig mye. I mange virksomheter så skjer det veldig mye på klimafronten. Og det er noe av det vi lærer når vi har på dialog, eller når vi er på seminarer eller sånne ting. Det er hvor mange det er som faktisk gjør veldig mye. Og det er veldig spennende. Så kjøper vi grønne obligasjoner. Ikke fordi vi... og det kan sikkert kommunalbanken fortelle mer om, men det er typisk, de er knyttet til noen formål. Vi aksepterer ikke at vi skal ha lavere rente fordi vi kjøper en grønn obligasjon snarere enn en svart den, men det er mye mer sannsynlig at vi kjøper en grønn den, fordi det er noen utstedere som er opptatt av disse forholdene. Så driver vi med eiendom, og der går det på miljøsertifisering av bygg. Det går på riving og bygging. Vi holder nå på å rive et svært bygg i Oslo-området, erstattet med et annet. Da har vi veldig høye miljøkrav til hvordan den nye bygningen skal se ut, men også til hvordan vi river. Og så driver vi nå. Vi har masse penger plassert hos andre forvaltere. Alt fra KLP og Store Brann til små kjempedyre forvaltere i London. Og der jobber vi nå med å kartlegge hvordan håndterer de klimarisikoen. Det er et av de tiltakene vi jobber med nå. De trenger ikke gjøre det nødvendigvis på vår måte, men vi skal vite at de er bevisst dette som tema. Det er et eller
Jeg hopper over den. Jeg skal ta et eksempel. Det som vi ikke har gjort så veldig mye av, som mange har lyst til, det er å, ja, men nå har vi identifisert masse som vi ikke har lyst til å plassere i. Hva plasserer vi i da? Da går vi i det som er liksom helt, helt i front når det gjelder, tilpasningen til nullutslippssamfunnet. Problemet med det er at vi vet ikke helt hva det er. Vi har puttet masse penger i vindmøller og selvfølgelig norsk kraft og så videre, alle mulige ting som vi kan si er grønt, men det er veldig mye. Vi vet ikke helt hvordan denne økonomien kommer til å se ut i 2030 og 2050 og fremover. Og jeg har tatt med eksempler. Dette er en kommentar fra Dagens Næringsliv, hvor Tor Christian Jensen sier at det er noe dypt sørgelig over at Jens Ulltveit Mo tvinges til å brenne av nye 40 millioner kroner på denne zombien. Det er rekk. Han må satse på at det finnes en egen plass i himmelen for folk som har investert tungt i miljøvennlig teknologi. Han har sikkert så han klarer seg, han. Han ble rik på å ta mye risiko, og nå er han ikke fullt så rik på å ta mye risiko. Men poenget er at han har puttet masse penger inn i noen som skal produsere solcellepaneler, og det har ikke lønt seg. Ikke fordi det ikke har gått bra med solcellepaneler, men det er noen som har klart å produsere solcellepaneler mye billigere enn det den bedriften han eier. Og det er som program for å putte masse penger inn i, den og den typen. Og det er sånn at risikoen for mange av de virksomhetene som driver med, Norgesgruppen, Yara og så videre, som er flinke på å tilpasse seg til klimaendringer, risikoen er jo at tiltakene ikke kommer. Og det er da også vår finansielle risiko. Og i vår klimarapport, som følger da dette som, Anders var innom, en sånn anbefalt modell, så har vi prøvd å beskrive etter å følge da denne anbefalingen fra en sånn internasjonal gruppe, hvor, blant annet Martin Skanke, som er styremedlem i Kommunalbanken, er ikke det? Ja, han ledet klimarisikoutvalget. Han var med i en sånn internasjonal gruppe under, Bloomberg, som, kom opp med et rapporteringsapparat. Og da starter man med å beskrive styring. Og dette har vi gjort over 5 sider i årsrapporten vår. Hvordan tilnærmer vi oss klimarisiko? Hvordan forstår vi det? Hvem i selskapet er det som driver med det? Hvordan er det forankret? Er det implementert i virksomheten vår? I hvordan vi tenker? Så beskriver vi alle mulige risikoer innenfor det kapitalforvaltning. Vi forsikrer masse bygninger for Oslo kommune. Har Oslo kommune tenkt nok over klimarisikoen på bygningene? De har tenkt masse på klimarisiko. Har de tenkt på det, på det vi forsikrer? Og så går vi gjennom alle disse risikoene som er der. Har vi ansvarsforsikring? Kommuner har jo ofte ansvar for tilbakeslag. Altså hvis det regner veldig mye og dette slår opp gjennom kloakken og så videre, har vi den typen risiko? Eller har vi, og vi som forsikringsselskap, har den ikke, fordi vi har ikke tatt imot den forsikringen fra Oslo kommune. Har dere som representerer kommuner, har dere den risikoen? Eller har dere klart å forsikre den bort? Og hvor mye, hvis dere klarer å forsikre den bort, hvor mye må dere, mer må dere betale for den i fremtiden? Fordi ingen vil ha den risikoen. Så beskriver vi hva vi gjør. Hvordan vi jobber med investeringene våre, hvordan vi jobber med forsikringsbestanden vår, ganske detaljert. Og så beskriver vi da hvordan vi måler dette her. For egen del så må jeg si at det å skrive den rapporten, det var veldig nyttig. Jeg kom på et par sånne risikoer som vi ikke hadde tenkt på. Og det er jo ofte det som skjer hvis du bruker rapporter til det gode, nemlig ikke til å avrapportere til noen andre, men til å lære selv, så får du godt igjennom det. Og det var, for min del så var det, nyttig. Og da ble det veldig tydelig for meg at den, kan du si, største risikoen vi har, det er at tiltakene ikke kommer. Da
bruker ikke nødvendigvis denne investeringsmetoden hvor vi ser på hvordan ser prøver oss å tenke på hvilke bedrifter er det som ikke vil lykkes i nullutslippssamfunnet. Da har vi valgt bort en del bedrifter som kommer til å gjøre det bra. Det går til helst ikke ellers, men da er det det som er metoden. Og i hvert fall har jeg tenkt gjennom alle disse tingene. Og noe av det vi sier, det er jo at, jeg tror Anders var innom det også, det må være lønnsomt uansett. Du kan ikke investere i en bedrift eller et tiltak som det ikke finnes betalingsvilje for. Og så, men de må også tåle, disse klima, tåle klimarisikoen. Men det må være betalingsvillighet, det må være lurt i utgangspunktet. Og så bare en sånn avslutning. Jeg har jobbet veldig mye med klimatiltak nå, og klimarisiko de par siste årene. Jeg synes det er utrolig spennende. Jeg har lært veldig mye. Og det er jo, jeg synes særlig det er gøy å se på hvor mange virksomheter som driver med gode tiltak og er opptatt av dette. Og du lærer mer om hvordan økonomier og samfunnsmaskineriet fungerer. Og så er det jo dette som samfunnsøkonom, så er man jo alltid, så er det jo alltid et argument å vente på den globale CO2-avgiften. Men den lar vente på seg, og det har vi ikke tid til. Så derfor vil jeg holde på med ting som er veldig mye. Dette er jo lønnsomt uansett. Hvis bedriftene tenker klimarisiko når de foretar nye investeringer, så er det ikke sånn at dette alltid er dyrere enn alle mulige andre tiltak. Og så er det jo sånn at dette her, nå er jo disse definert som vitenskapsfornektere, de som ikke tror på det, så da er vi liksom ferdig med det.